Jeg ser sikkert det er litt det er litt en sånn flytting av verdier fra til sluttverdi til nåverdi. Det legger dere merke til også den der evigvarende annuiteten der, så nummer tre. Dere vet at dere deler på et tall mindre enn 1, så blir tallet større, ikke sant? Så hvis du tar det 1 der og deler på 0,1, så er tallet 10. Derfor så ser dere det i den evigvarende annuitetsformen som vi hadde oppe sist. Så vil den der, hvis du ikke har vekst, så tar du vekk den G-en, og du får I, 1 over I her. Hvis dere vil, så kan dere 1 over K. Med vekst så ser dere også det med at når vi trekker det fra K, så betyr det rett og slett at veksten medfører et enda høyere nåverdi. Det betyr igjen at det er veldig gunstig å ha vekst i sånne systemer. Så det å passe på dette med lave renter, dette med vekst, det er da tingen. Jeg liksom tenker gjennom det. Og dere får det gratis. Dere ser det ut i formelen. Dere vet ikke å forstå det engang. Til og med ingeniører forstår det der. For dere ser det i matteformelen. Og det er litt av denne poenget her. Dette er litt viktig at dere kan. Og hvis dere kan det her, så kommer veldig mye av det resten senere gratis. For dere kan det basisen som ligger der. Jeg regner med at dere igjen er flinke til å stille spørsmål og så videre. Jeg vet at det er ikke like enkelt, men hvis det er uklarheter, så må dere i hvert fall si på. Det jeg vil da se på, som vi også hadde oppe sist, det er disse korrekte metodene. Vi hadde vel kommet et stykke på vei her, men jeg går litt tilbake igjen. Jeg ser likevel på basisen. Jeg kan ikke gå på alle detaljer. Men jeg har i hvert fall med meg den formelen der. Og den er hentet fra finansmatematikken. Her er ingenting som er nytt her. Det eneste du kan krangle på, det er vel da den summeformen. Men den forstår dere. Den tar dere fra matte. Sum er vel ikke det største. Problemet er vel da du får integral. Men husk på at integral er ingenting annet enn en summeform in continuous time. Hvis du vil legge tid på det. Så integral og summetegn. Ikke. Så dere må, hvis dere forstår det, så er ikke integral noe problem lenger. Det var den, og så hadde vi da det sluttformen og beslutningskriteriet. Så hadde jeg oppe da et eksempel, et med positiv nåverdi. Hva betydde den positive nåverdien? Og dere, vi kom vel til den konklusjonen at dette var rett og slett merverdi. Det du får utover det alternativet, det beste alternativet. Og hva er i dette tilfellet det beste alternativet? Jo, det er å plassere pengene i banken, disse 500 kroner, som du initielt startet med. Bare prøv. Så det betyr rett og slett at dere har fått en verdi ved slutten av perioden, som er 515, altså nåverdi, uttrykt i dag. Men det 500 må du trekke fra, for du har investert det. Derfor så er merverdien kun 15. Her har dere et eksempel på et prosjekt som ikke må aksepteres. Fordi det er langt bedre å plassere pengene i banken. Som også beskrevet her. I den argumenteringen som ligger der. På hele den siden. Gå gjennom den. Prøv å forstå den.
så är vi också tillbaka igen till investeringskostymmodell. Och det som jag vill ha fram här, det är att rusken i halsen då. Visst du kan se nu, så är vi eniga om att investeringen som föregår är AD. Det är det han brukar. För det optimum ligger i P. Så du kan se ner på T0 nu då, så ser du att han brukar från punkt A ner till punkt D. Så det är det han investerar. Vad är han får igen? Alltså det är det han investerar. Resten går till, går då till att betala till ägaren. Eller du kan se, visst det är en ägarföretag, så är det en ägare och bedrift är samma person. Du behöver inte skilja en gång. Du kan skilja visst du vill. Men då måste du passa på att det som inte går till investering går till utbyte. Men nej. Så detta är investeringen i den perioden. Vad är han får igen i nästa period? Jo, han får igen från 0 till C. Husk på att det är en period. Men vad med den perioden? Den är ju en period framme. Så jag är nött till att sätta ned den diskuteringen. Vad är det? Var kommer den ifrån? Ja, det är den där. Enaste jag har med mig manglar här nu. Det är en mangel på slutvärde. Men den har jag här i rätt tillfälle. Så den kan jag stryka. Därmed så har jag också funnit novärdien i investeringskonsummodellen. Och den ska du kunna läsa direkt från A.A upp till där är där den rätta linjen där från banksystemet eller från finansiella systemet kör x-axeln. Så distansen mellan A till E är novärdien. Och där kan du gott skriva istället för novärdien så skriver du AE här. Man tror alla de funktionerna, alla de målsättningarna, alla den tankegången som vi hade i starten på det kurset här är uppfyllt. Och metoden tillfredsställer alltså köpekraften till AE. Det var stick i strid mot det vi fick i de andra metoderna. Som inte har den knytningen här och hodet. Och jag kan bara förkastas. Det är ingen grund att satsa på vidare. Det är bara att få ut genom vinduet fortast möjligt. Så detta novärdiemetoden finner du alltså igen här. För tolkningen står här. Så kan du leka lite fram och skiva kurven lite att och fram och så vidare. Som så den strippla linjen där. Märkte du då när den blir så bratt. Så går den upp. Då ser du att det tallet här under blir större. Och då går självsagt den ned. Och du ser också att novärdien också då blir betydligt mindre. Därför så är räntan ett fantastiskt instrument till att se på realinvesteringar i ett samfund som vi i Norge är. Därför så blir räntan brukt för exempel av centralbanken och så vidare till också dämpa investeringslusten. Nu sätter vi räntan ned för att öka den. Men det är enkelt sagt. Man måste passa på att det här är väldigt andra moment också som dyker upp. Isolerat sett så stämmer det här otroligt bra. Problemet är att vi har en oljesektor som är väldigt vanskelig att styra. Med fallen oljepriser som vi har nu så vill det dämpa sig ner. Det vill då sätta folk vill ja reducera bemanningen. Men det är ju bara positivt för fastlandet. Det är inte möjligt att få tag i arbetsfolk i Norge längre. På kysten i alla fall. Alla sitter ju ute i Nordsjön. Så måste dock se negativt på någonting som helst, ikke sant? Jag ser ju att media är upptatt av det.
Men dette er bare en fordel for andre. Og så igjen så må dere bare passe på at det er bare forflytninger av ofte formue som foregår. Derfor så er det, må dere ikke se negativt på at en bransje sliter. Det er bare et signal på en annen bransje gjør det bra. NB. Media har ikke det overblikket. Det ser i hvert fall ikke slik ut. Eller det vil ikke se det. Dere som studerer økonomi må se det. Og ikke bli så skyggelapper på dere. Dere må se helheten. Så har jeg med meg også internrenten. Og da legger dere merke til at det eneste som skjer i endring her, det er det at jeg setter nåverdien lik null. Og så finner jeg en rente som passer. Som gjør det slik at nåverdien blir null. Så det er ikke noe nytt her. Det må være matematisk. At dere må løse denne her galskapen der. Ja vel. Merker dere da igjen at ro skal være større enn K. Det er en grunn til det. Og det igjen knytter seg til investeringskonsummodellen. Den kommer til. Jeg skal fortelle dere. Slik at dere også skal finne internrenten i investeringskonsummodellen. For dere som følte løsningsgjennomgangen sist nå på onsdag, så skjønte dere hvor jeg finner den her. Dere så det tydelig. For det som da ikke følte den gjennomgangen, så har dere antagelig klart å løse den på egen hånd. Så skal dere også finne internrentene tilbake igjen i det skjemaet, eller den grafiske plotten. Ok? Så kom vi til det vi sluttet sist. Det vi sluttet sist var at den formelen her la seg normalt ikke løse. Det må være litt prøving og feiling. Selv om jeg skulle klart å løse den. Det er bare det at problemet, hvis dere ser det, så vil dere se at vi deler på 1 pluss rho opphøyd i minus t. Det betyr at vi antagelig får antall svar tilsvarende antall røtter i et slikt system. Dette skal vi ikke normalt løse ved hjelp av røtter, eller regning, og Fourier transformasjon og slike ting som dette som kan brukes til å gjøre det. Men vi skal prøve å gjøre det på en mye, mye, mye enklere måte, slik at vi slipper å gå inn i det. For det er ganske komplisert. Så vi gjør det slik først. Det er å se på en enkelt periode. Da har dere løsningen gitt her. Den er enkel. Den er fryktelig enkel. Den er så enkel at den klarer bare å sette opp den her formen. Her. Men nå kan dere bare passe på at det står C0 først. Minus. Plus C1. 1 plus rho. Skal være lik null. Det går fint. Så då gör jag bara sån och sätter den där sån. Sån. Och då ska det se to bara lik. Det är den enklaste världen. Så gange över med 1 plus rho som också beskrivet där uppe. Då får jag rho över där, men då står det att både 1 plus rho. Så det står både C0 plus C0 gange med rho. Så jag tar och flyttar den över. Og da har jeg den C0-en over det, så jeg trekker den ifra. Så jeg får C0 ganger med rho skal være lik C1 minus C0. Det betyr at den her, hvis jeg er smart, så gjør jeg bare sånn. Men hvilken formel står her nå? Avkastning. På en periode. Men nå, dette har dere sett allerede 15 ganger før i kurset. Sjekk at det blir slik.
gjerne ta en hvilket som helst prosjekt, sette opp to tilfeldige tall. Eneste jeg forutsetter det med, om det lite eller små tall, det ingenting. Bare sjekke at tall blir rett. Så skal jeg se på også, i dette tilfellet, så må jeg sette opp et prosjekt på to. Men da har jeg to rette. Det er komplisert. Men det er ikke verre enn at vi har husket tilbake til det vi lærte på ungdomsskolen. Det er noe som heter kvadratrotformelen, for da har vi to løsninger. Bare pass på formelen for det. Det er bare noe dere kan huske. Men det regner med å sitte spikret. Det smiler, ikke sant? Men bare pass på at den ser ut som beskrevet her. At du får minus b pluss, og så pluss og minus, ikke sant? Og så får du en kvadratroten der. B i andre minus 4ac. Del på, da tar du hele det uttrykket over, deler på 2ac. Husker dere den formen? Så a kan dere hente tilbake igjen til hvilket som helst ledd her. Så bare pass på at dere skriver ut formen sånn som det her. X i andre, ikke sant? Minus x pluss c er lik 0. Løser den andre stigningen. Husk på at du får en løsning på x1 og x2 her. Det har jeg vist deg på. Og så setter jeg bare krav til at når vi har en sånn internrente, så må jeg ha en krav til at den er, ligger innenfor et visst intervall. Hvis dere ser her nå, så har jeg plutselig 1 pluss k her. Eksisterer dette uttrykket hvis den der er minus 1? Da blir dette uttrykket her under brøkken 0. Det er ikke definert. Så det jeg forutsetter, det er at den roen her ligger mellom minus 1, og han må være absolutt mindre enn minus 1. Og så kan han gå til pluss uendelig. Dermed, som dere ser her, så i den løsning nummer 2, så er den minus 0,5. Så du legger på 1, da, så blir han minus 1,5, og den er per definisjon ikke definert. Så vi velger den andre løsningen, og vi har en løsning på 10% til 1,1. 1 pluss ro, 1 pluss p, 1,1. Det greit? Gjerne sette opp hvilket som helst kontantstrøm, skifte litt av den tallet løste. Ta gjerne flere eksempler. Få det inn i blodet deres. Den siste eksempelet, det er når jeg har flere perioder. Mange perioder. Her har jeg 4 år. Da har jeg rett og slett et uendelig. Ja, jeg har 4 røtter. 4 løsninger. Men den lar vi, skal vi la ligge. Vi skal ikke prøve å gå ut og løse den. Med mindre ikke vi har en liten teknikk for hvordan vi skal løse den. Og det har vi selvfølgelig. Jeg har i dette tilfellet her, så har jeg sett opp en kontantstrøm. 1, 2, 3, 4. Så har jeg satt opp at med bruk av 8% rente, så får jeg en overdi på 47. Det er normalt det med, når dere ser her, prøver dere å skifte ut den renten med 8%, med den internrenten som står under, 21,34. Jeg har funnet den. Hvordan har jeg funnet den? Ja, jeg har laget den selvfølgelig i Excel. Excel så har jeg en funksjon som du kan skrive som, ja, den roen her. Det kaller jeg IRR. Internal Rate of Return. Ja, det er den engelske betegnelsen. Så er det bare å oppgi kontantstrømmen. Området for den kontantstrømmen ligger, inklusiv investeringsutgiften. Så du legger inn minus 100 her, og så bakover. Men det er ikke tallet, men du legger inn referansen til området der den står. Så. Da vil den funksjonen her iterere seg rett og slett fram med prøving og feiling selv.
Han har laget slik. Og så finner den der roen da. Og den finner den på 21,34%. Dette har kalkulatoren i finans også innebygd i seg. Slik at når dere skal løse internrentene ved hjelp av kalkulatoren dere har, hvis dere har det, sånn finanskalkulatorer, så vil den iterere seg frem til å finne den renten her. I alle fall så lenge det er bare en internrente, så vil den ikke ha noe som helst problem med å finne den. Da har jeg sagt det. Men vi skal ikke gjøre det. Vi vet jo at Excel og kalkulator ikke er påkrevd, selv om du får tillatelse til å bruke kalkulator til eksamen, så er det kanskje greit å slippe det. Så vi kan også gi dere en metode på hvordan du skal finne den internrenten. Men da må jeg bruke en liten annen sånn forståelsesteknikk på hvordan ting ser ut. Da må vi forstå litt. Og det kan jeg også vise til dere litt grann. Men først er det noen sånne små effekter. Bare pass dere for denne effekten her med internrenten. Den første effekten er at det er skalaeffekt. Ser dere at jeg har to prosjekter, A og B, og det gir to vitt forskjellige nåverdier. Men begge gir 900% internrente. Hvem er best? Ja, det klarer ikke du å si. Men i og med at internrenten antageligvis er større enn 8%, så aksepterer du begge to. Så det er ikke noen konflikt her. Men er disse to prosjektene her gjensidig utelukkende, så vil du få problemer. Hvem vil du velge? I alle fall med internrenten. Nå var det en ikke så veldig vanskelig å velge mellom. Da tar du selvfølgelig den som er størst. Så skalaeffekt ligger i alle slike modeller. Vær bevisst på det. Ha det med dere, for det skal ikke si noe. Vi skal se det under metodeproblemet. Det som er viktig for når jeg skal finne den internrenten, er likevel det som skjer med nåverdi. Se hva som skjer når jeg har en graf som jeg stiller opp her. Da så sier jeg at jeg ønsker å ha K her. Renten altså, der. Og så vil jeg ha nåverdien her i et plott. Ja vel, det går jo fint. Du kan begynne med K lik 0, og så øker den utover. Så hvis jeg setter den lik 0 her, og setter 10% der, og så setter jeg 20% der, ja, så eneste jeg må gjøre når jeg gjelder nåverdi, det går bare å skifte ut renten, så får jeg ulike nåverdier. Og så får jeg den effekten her. Den krommer. Hva skjer når den linjen kutter x-aksen? Den her k-aksen, som jeg kaller ofte x, men det vil jo da være i dette tilfellet aksen for kapitalkostnad. Hva er det som står der? Hva er det nåverdien på det tidspunktet? Den er null. Hva er det? Internrenten. Vanskelig å våkne. Tidlig morgen. Alle som er våkne nå, ser hvordan jeg har sett på den kromme linjen som kommer igjennom. Og dere ser det også at dette her er ikke en linjær funksjon lenger. Og dermed så vil dere få den der bøyde effekten. Og den bøyde effekten den gjør det vanskelig å finne den internrenten ved hjelp av denne her matematikken som vi hadde. Men nå jeg forstår at den krummer litt. Se hva som skjer hvis jeg er sånn nå. Hvis jeg da velger en kapitalkostnad der, så merker jeg den av. Og så melger jeg en kapitalkostnad der,
så har jeg to løsninger. Så tar jeg en linjal. Og trekker en linje da. Ser dere, den er også da kutter x-aksen. Da bruker jeg den. Det kaller vi lineær interpolasjon, ved å trekke et rett linje mellom to punkter, og finne akkurat det punktet der den kutter x-aksen. Og det er en fullgod løsning for oss. Jeg skal vise dere hvordan det gjøres. Velg to diskuteringsrenter, som jeg har gjort her. En helst da med positiv nåverdi, og en med negativ nåverdi. Den er ikke like enkelt å finne. Og dermed så kan dere risikere at dere finner to nåverdier med to positive nåverdier. Det er positive begge to, altså. Men da må ikke dere få panikk. Det går fint an å bruke. Men det er noen implikasjoner av det. Jeg skal vise dere. Så, velg to diskuteringsrenter. Finn så ro ved følgende formel. Ta den renten som er lengst nede her, nedre rente, NR. Ok. Så får dere en brøk. Og det er nåverdi ved nedre rente. Så det du finner først, det er den her nåverdien der. Det er nåverdi, nedre rente, eller omvendt, nedre rente. Nåverdi, skriver jeg. Så. Og det er akkurat på aksen der, på den linjen der, som går der. Og husk på at den krummer, så den må vi finne direkte. Det er ellers ikke mulig å finne. Så har vi med oss en til her, og da finner du den nåverdien her. Nedre rente, unnskyld, øvre rente, nåverdi. Ok? Den ligger der oppe, som ligger på den kurven der også. Den ligger hele tiden på nåverdiaksen, eller nåverdikurven. Er det noe jeg mangler da? Nei. For det der er jo, den der er jo øvre rente. Sånn. Og da er det bare å putte inn i den formelen der, og finne løsningen på ro. Og den er jo betydelig enklere enn linje, eller bruke kvadratrotsformel, og ja, kanskje hvor mange røtter har denne ligningen her, og så videre. Litt eksempel som følger prosjekt A under det. Vi har brukt det toårig, og vi ser her at vi setter inn 4% for nåverdi på 8,54. Da er vi oppe der borte på kurven. Så setter jeg inn for 20% og får nåverdi på minus 11,84. Sjekk! Jeg forventer det at dere sjekker det. Jeg har løst det før. Dere må løse det i etterkant. Deretter setter du rett inn i formalen. Ta nedre rente først. Så setter du inn nåverdiene. Den første, nederste, på 8,54. Setter du over brøkstrekken, og så legger dere merke til følgende. Der står nåverdi nedre rente minus øvre rente nåverdi. Da må dere merke dere at minus minus gir pluss. Så når dere setter inn for eksempel for nåverdi øvre rente som er negativ, så må dere sette den i parentes inn der. Og minus minus gir pluss. Så under brøkstreken blir stående 8,54 pluss 11,81 i det eksempelet. Så vi her får 10,72. Hva var den resultatet av den der? Korrekt. Regnet ut på matematisk.
den var akkurat 10%. Så han er litt for høy. Men det kunne jeg fortalt dere. Fordi at her var han 10%, litt unna, så vil den kutten av den linjen komme litt høyere enn den nå var igjen, på grunn av den linjen krommet. Men dette er en fullgod løsning. Ok? Jeg har også visst det. Spørsmål? Så det er ingenting nytt her. Det eneste som vi har fått med oss, det er at vi har brukt en sånn linjær interpolasjonteknikk på å finne en internrente, altså unngå problemstillinger i matematikk, og så har vi heller en grafisk framstilling som gjør at det blir betydelig enklere å finne løsninger. Og så har jeg sagt at den løsningen her, uansett hva dere gjør, er fullstendig og akseptabelt, uansett hva som skjer, god nok for en løsning. Men merk dere, hvis det nå er litt slemme mot dere, tenk nå her, hvis den kommer sånn, og så har dere, finner dere to her, som er to positive. Hva skjer da? Jo, da trekker du en linje som krommer her. Men da kutter han under. Finner du to her, og trekker, så er han lavere. Det er kun i tilfelle du får en positiv og en negativ rente at den blir større. Trening. Og det ikke hjelper å sove. Trøtt kan vi være andre tider, sånn. Men ikke her. Sånn. Her må du følge med hver detalj. Bare si til dere, tren på den da. Gå hjem og tren. Og jeg her i dette tilfellet så har jeg også funnet en positiv og negativ. Men dere må gjerne ta to positive og to negative og se effekten av det jeg sa her oppe. Her er ingenting annet enn deres egen trening nå som gjør dere i stand til å gjøre en god eksamen, ikke sant? Trening. Teknikk. Drilling. Den som må spille drill, ikke sant? Skal du svømme for eksempel? Så må du trene. Jeg snakker ikke om fotball. Det slipper å trene. Vi snakker om svømme. Du må trene da. Det gjelder her også. Han laver han Solli. Han har blitt veldig... Media er oppfylt her. Du ser hvor interessant disse sommerene blir, ikke sant? Så da må vi bare lære oss sånn. En god trening. Jeg drev reklame for svømmeidretten. Ok, spørsmål. Det er bra. Da har dere bra kontroll. Jeg regner med det er noen spørsmål her. Men det er viktig det at dere... Jeg kan godt løse oppgaver, og det skal jeg helst ikke gjøre til dere. Men dere må trene selv også. For dette er litt sånn drilling som må til. Da er jeg tilbake igjen der. Og da kan vi rett og slett sette opp den samme skjema som vi hadde sist med nåverdien. Hvor er det å se det internrente? Igjen så har vi den formalen her. Og så tar jeg og sier at jeg bytter den ut med ro. Og jeg har den lik null. Ja, da kan dere bare anta følgende. Bare start i det punktet med første kroner dere investerer. Sett minus 1 da. Se hva dere får igjen i periode da. Bare den første kronen. Og så deler dere på
den där. Då får du en enorm höj ro. Nu går det att gå på brygga 2 kronor. 3, 4. Nu vill jag se att den börjar avta. Den vill fortsätta att stiga. Eller fortsätta avta intill den når K. I punkt P. Och det sker då att i den hela den i den perioden eller så fram till fra bruka AD till 0 C så vill du se att den roen har. Då skiftar jag bara den ut så får du se det. Sätter den in lik ro. Om du ser att den är 0. Då är också i punkt P så är K lik ro. Så i den randen är rätt och slett hällningen på den kurvan från A, A till, är det P som står där? Är det D som står där? Unnskyld. Det är D som står där. Sorry. Okej. Nu är vi igen tillbaka igen till det vi startat med. Vi har metoder som tillfredsställer våra målsättningar. Här är ingen lösa trådar. Allt ska nå vara förklart. Och du vet hur du ska hända dalen ifrån. Här är ingenting du kan påpeka nu som många. Det betyder också att jag kan fortälla dig hur K kommer fram. Och varför jag sammanligner ro med K. Så husk på vad vi sa i starten, det var säkra. Kontantströmmar, ingen problemställning med det. Det står här allt samma. Så, det är kun en exercis alltså. Träning. Här är ingen problemställning som fäller. Då kan man bara lösa dessa problemställningar lite grann själv. Man tränar och fram till att finna lösningar. Hur ska jag garanterat få en slik uppgave till examen? Jag har inte sagt att du ska alltid tegna den figuren här. Men och beräkna. Nu var det. Det ska jag garanterat få. Säg till att du kan få. Det är en dyd och nödvändighet. Okej. Okay. Här är en möjlighet till att förbättra payback-metoden. Men då kan du neddiskontera som vi är med över det. Men han gör inte han något bättre längre. Jag har bara neddiskonterat det visste till och för dig som är intresserad och dig som tänkte att jag lust att fortsätta att göra fel. Så må du gärna göra det. Men inte göra det. Så jag hoppar elegant över. Men för tolkningen kan det vara grej att ha. För tolkningen här är ju då att han är trunkert nåvarig, liksom. Du har bara stoppat upp på ett visst tidspunkt. Bara trunkert han ner till det tidspunkt han har tagit igen efter att du har neddiskonterat. Du tänker ju se ut av tidspunktet från. Och då vet du inte problemet som kommer ut av det. För exempel, hvis du har stora brytningskostnader. Och hvis du inte tar hänsyn till det så kan det gå rätt i bötter. Men det är kanske inte så farligt för om 50 år så är det inte något värt lika. Nu har jag med mig några uppgaver. Och jag kan säga till er i följande att det blir genomgått alla repetitionsspörsmål. 1, 3, 2, 3, 7. Telekom AS. 1, 2, 3, 4. Imorgon mellan 4 och 6.
alle blir løst også ved hjelp av de teknikkene som vi har lært så langt. Dere får ikke flere teknikker. Det er det dere skal forholde dere til. For det er nok. Så, problemstillingen som kom ut som en konsekvens. For jeg er nødt til å si at her er noen problemstillinger som følger metodene, som gjør at dere er nødt til å ta hensyn til det. Og det er alltid slik at litt sånn problemstilling er gunstig å ha med seg, for da kan du lage en problemstilling nesten av ingenting, og så kommer en eksamensoppgave ut av det. Så dette som ligger her, det forventer dere kan. Frem til nå. Jeg kan garantert få med dere at dere får en del problemstillinger som følger metodene. De kommer nå. Så, følg med. Og da kan jeg oppsummere først for å se hvilke metodeproblemstillinger vi får. Det er disse. Det er en. Hvis investeringen er gjensidig utelukkende, så har vi et metodeproblem. Fordi, som du så på skalaproblemet med nåverdien, så klarer ikke han å skille, ikke sant? Nei, internrenten. Så klarer ikke han å skille. Vi må lære seg en teknikk at han skal skille uansett. Slik at dere ser, og det er noe med forståelse av problemet, hvorfor er prosent et problem å regne. Så har vi dessverre slik at prosjekter og prosjekter har ulik levetid, så derfor så vil de ha en ulik tidshorisont. Dette medfører da at nåverdien og internrenten ikke kan direkte sammenlignes. Med mindre vi gjør noen små triks. Det kan vi selvfølgelig gjøre. Vi har jo lært oss å flytte penger, nåverdi, sluttverdi, annuiteter, absolutt alt. Vi kan flytte litt på kontantstrømmen. Ja, så gjør vi det. Og så skal vi se på internrentemetoden isolert sett, fordi at den kan både ha flere internrenter, og da sukker dere. Hva i all verden betyr det? Jo, han kutter x-aksen flere plasser. Han bøyer seg rundt oss. X-aksen. Ja, det er klart han kan det. Det er ikke noe problem med å lage en slik funksjon. I tillegg så skal vi se hvordan vi kan modifisere internrenten slik at vi flytter de negative kontantstrømmene til starten, og så beregner nåverdien. Vi kaller det en modifisert internrente. Vi kan også tenke oss en sånn extended sak. Vi skal se på det. Så skal vi se når vi har en internrente, men ikke positiv nåverdi. Hvis vi har en internrente, så vil vi i alle fall få en nåverdi på null. Da toucher han altså x-aksen, men han er ikke nede, så du kan få null. Og så kan det godt være at internrenten ikke eksisterer. Altså, vi får en kurve som går sånn. Han kutter altså ikke x-aksen. Selvfølgelig kan vi få det. Derfor så har vi dekket det problemstillingen som kan oppstå. Så det vi skal se på først, det å se på denne her på gjensidig utelukkende investeringer, så er det slik at nåverdimetoden og internrentemetoden kan gi motstridende resultater. Det kan gi altså rett og slett ulike konklusjoner. Er prosjektene uavhengig, så er ikke dette noe problem. Men det er hvis du må velge ett av det. Og da kan faktisk, hvis du må velge ett av det, så kan internrentemetoden velge ett prosjekt, og nåverdimetoden en annen. Det andre prosjektet, så hvis du har to prosjekter A og B. Her har vi da to prosjekter. Jeg tror det er ofte litt lurt å vise sånne ting ved hjelp av et eksempel. Her ser du da tydelig et eksempel der du ser at nåverdien gir 4000 på den ene, og 3464 på den andre. Så hvis det er gjensidig utelukkende, så vil nåverdimetoden alltid velge den første, fordi det er høyest nåverdien.
Men vad sker med internan? Ja, den som har høyest internan har ikke høyest nåværing. Så, hva er poenget her? Jeg har jo visst med andre ord at disse to metodene gir ulik svar, hvis disse prosjektene er gjensidig utelukkende. Merk dere også så samtidig, og det vil jeg bare merke dere med en gang, legg merke til at investeringsutgiften er ulik. Og det er det som gjør hele problemet, stort sett. Så her er problemet, og her hadde vi da også basis for problemet, nemlig ulik investeringsutgift. Og vi kan da, før vi tar en kort pause, konkludere med at we are lost. Vi har altså to metoder som vi stoler 100% på, og det konkluderer forskjellig. Hva gjør du? Hva er rett? Det kan dere tenke på i pausen. For da kan jeg ta en pause.